Ok, da fortsetter vi. Begivenheter, side 14 i kompendiet. Begivenheter, delmengde av utfallsrom. Og da kan vi se på det her nå. Begivenheter. Delmengde av utfallsrom omega. Altså en delmengde, et underrom om du vil. Motiverende eksempel. La oss nå kaste to terninger, en rød og en blå. Og la oss se på dem, og når du tar to terninger, så er dette det komplette utfallsrommet. Og da ser du her, utfallsrom, så skriver gjerne en pil derifra. Så ser du her, utfallsrom. Sånn, er lik mengde, og så er det 1, 1 og så videre, prikk, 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 helt til 6, 6. Hvordan tolker dere resultatet der? Hvordan tolker dere dette, det utfallsrommet der? Bare en som ser det. Hvordan tolker dere det resultatet der? Ja, helt bakkerst. Ja. Yes. Så den første terningen, den ene terningen fikk 2, og den andre fikk 5. Det er helt rett. Og da ser dere det, at det her kalles et totuppel. Ser du? Fordi at de har liksom et parentes, et par på en måte. Så det her kalles et totuppel. Fordi at det vi hadde, når vi hadde kastet bare én terning, så hadde vi utfallsrommet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var bare tall. Det er rett opp og ned. En tuppel om du vil. Mens her kaster vi to terninger, så hvert utfall er et par. Så et utfall kan være veldig mange rare objekt, i dette tilfellet to tuppel. Og da setter vi parentes mellom, og så er det komma mellom. Den første er ener, og den andre også er ener i dette tilfellet. Og da spør vi hvor mange utfall er i utfallsrommet totalt? Jeg vil ha tall. Si det høyt. 36, ja. Og her har jeg skrevet opp alle sammen da. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bortover der. Og så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6 der. Så er 6 ganger 6 er 36. Det er rett. Så selv om det er bare 36 utfall, så og ikke det dobbelte, det er fordi at ett utfall er assosiert med en tuppel. Og der er det mange som tar feil. Ja, men det er jo 36 ganger 2 antall utfall. Nope, det er det ikke. Fordi at hvert utfall er to tuppel. Så hvis du tar og kaster to terninger en gang, og det er hvor mange mulige utfall har vi? Jo, det er 36. Fordi at ja, men skal vi skille det ene og det andre da? Det er et godt spørsmål. Hva er forskjellen på 1, 6 og 6, 1? Jeg har lyst til å forklare det for meg. Hva er forskjellen på 1, 6 og 6, 1? Hva er forskjellen? Yes. Yes. Så det her betyr at den første terningen, eller den ene terningen da, som du velger å plassere her nå, den blir den ene her, og det er en sekser. Den andre terningen er en sekser. Så det betyr, her skiller vi om den ene får en sekser, eller om den andre får en sekser. Og når vi skiller mellom det, så får vi et utfall på 36. Og nå skal vi da, dette eksperimentet har 36 utfall, ett for hver kombinasjon av terningen. For dette eksperimentet gir det mening å spørre om situasjoner som omhandler mer enn sannsynligheten for selve enkeltutfallene. Så vi kan spørre for eksempel følgende spørsmål. Så vi kan spørre spørsmål da om mer enn bare enkeltutfall. La oss spørre for eksempel da. Hva er sannsynligheten for at ett av utfallene i utfallsrommet? Hva er sannsynligheten for å få minst én ener? Hva er sannsynligheten for at vi ikke får noen enere i hele tatt? Og hva er sannsynligheten for at summen av terningene ligger 7? Og hva er sannsynligheten for at vi får minst en ener, og slik at summen ligger 7? Hva er sannsynligheten for at vi får minst en ener, eller at summen av terningene ligger 7? Man kan spørre om
om mer enn bare enkelt utfall. Har jeg et spørsmål? Hva er sannsynligheten for at jeg gir et enkelt utfall når det gjelder en terning, sånn som dette her? Da er jeg på jakt etter et tall. 1. Hva er sannsynligheten for et enkelt utfall, altså et spesifikt utfall? Et spesifikt utfall. For du må skille mellom det og det at et utfall i utfallsrommet. Men vi kan gå og se på spørsmålene. Jeg tror det blir enklere å bare se på dem spesifikt. For du var rett det du sa, journalen, men jeg tror kanskje formulerte spørsmålet litt annerledes, egentlig. Men ok. Spørsmål. Hva er sannsynligheten for at et av utfallene av utfallsrommet, altså, det må jo bli, det eneste her verdensbildet vårt, at når vi har to terninger, så skjer det en av dem 36. Så sannsynligheten for når du tar hele utfallsrommet, må være like igjen. Og det, ser du her nå, det er det som er en sannsynlighet. Det er en viktig egenskap ved sannsynligheten, at summen av alle mulige sannsynligheter må være like igjen. Og hvis det ikke er det, så er det ikke en sannsynlighet. At sannsynligheten for å få et utfall i utfallsrommet er like igjen, er en fundamental egenskap ved sannsynlighetsmodellen. Så det vil si her, P av omega, er like 1, fundamental egenskap. Hvis ikke dette er oppfylt, så er det ikke en sannsynlighetsfordeling. Da er det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det må være et tall mellom 0 og 1. Og må være slik at summen av alle utfallene, slik at sannsynligheten for at det er ett av utfallene, eller i hele utfallsrommet, må summeres opp til 1. Da, det må være det, for at dette skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det var spørsmål omega, da, som vi kalte det. Sant? Spørsmål omega, vi kalte det bare det. Så spørsmål 1. Hva er sannsynligheten for å få minst en ener? Og dette her synes jeg er pedagogisk, da. Jeg håper dere synes det. Minst en ener. Da ser du her nå at jo, der er det minst en ener, for her har vi enere, og vi har enere der nå. Men alt det som er inni her, som vi har tatt bort, der er det er ikke en del av det utfallsrommet her. Så hvis vi ser S1, det er altså en delmengde av det totale verdensbildet. Det er altså bare denne og denne, mens alt som er inni her er borte. Med andre ord, det kan dere gjerne skrive her nå, S1 er en delmengde av omega. Så hvis dere skriver det sånn, så gjør dere det slik. S1, så setter dere pil, delmengde av omega. Hvis dere gjør det der nå, skriver pil S1, delmengde av omega. Så setter du bare en pil der nå. Her kan du skrive det. S1, delmengde av omega, altså pil dit nå. Men det var jo akkurat det vi skrev her, at en begivenhet er en delmengde av omega, det totale verdensbildet. Og det her, den totale verden, om du vil, total, eller hele, om du vil, hele verden. Så det symbolet der er hele verden. Symbolet. Og du må holde det innenfor verden. Da er vi neste. Hva er sannsynligheten for S1? Ser dere det? Hvor mange mulige utfall er det her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 36 deler. Så sannsynligheten for at begivenheten S1 skjer, er 11,36 deler. Altså, så kan vi bare telle. Det var artig. Kanskje da se om det er sånn fortsatt. Spørsmålet er S2. Og hva er sannsynligheten for at du ikke får enere? Jo, men da ser dere, da har vi bare tatt vekk alle enere som er der og der.
Og hvor mange er det vi har igjen her da? 1, 2, 3, 4, 5 gange 1, 2, 3, 4, 5 og 5 gange 25. Hva er sannsynligheten for at vi får gjøre et eksperiment der vi ikke får enere i hele tatt? Hva er sannsynligheten? Jo, da bare teller vi, og vi får svaret 25-36 deler. Det kan vi også gjøre da. Det er en side at vi kunne ha fått det forrige svaret minus det andre, men vi skal vente med det begrepet enda. Men det som er hovedpoenget her, S2 er delmengden av omega med 25 mulig utfall, hvorav hvert utfall har sannsynlighet en 36 del. Sier intuisjonen at sannsynligheten for å ikke få en enere, altså sannsynligheten for at begivenheten S2 inntreffer, er altså et tall. Dette er faktisk litt viktig for meg. Her er mange som ikke tenker på, men dette er litt fundamentalt begrep. Men, og slik at vi ikke baner for at vi gjør feil notasjon ofte, men nå skal jeg vise dere noe viktig. Og dette, la meg først skrive på tavla, og så kan dere skrive det av etterpå i kompendiet. Det blir bedre når det tørker om 23 sekunder. Hva er det de skriver her? Hva tror dere P står for? Det er noe som er fjernest idé om hva P står for. Sannsynlighet. Men det burde ikke stått S da. Det er engelsk, ja. Helt rett. Så det her, P står for probability. Sånn som dette. Probability. Så ta sannsynlighet, hva er det vi tar sannsynligheten av? Hva slags matematisk objekt eller størrelse er det vi tar sannsynligheten av? Jo, en mengde. Vi tar sannsynligheten av en mengde, eller sagt på en annen måte, begivenhet. Hva er sannsynligheten til en mengde lik? Det er tall. Og ikke nok med det. Hva må det her tallet være? Kan det tallet der være negativt? Nei, det kan det ikke være. Så det her er et tall mellom... Hvilken intervall må det tallet der ligge? Det må være... Over null. Og det er riktig, det ene. Men kan det være null da? Nei. Kan det ikke være null? Sikker? Kan en sannsynlighet være null, ja eller nei? Si det høyt. Ja. Hva det betyr at sannsynligheten er null? Det er null sannsynlighet, umulig hendelse. Så sannsynligheten er lik null, en umulig hendelse. Hva er sannsynligheten hvis... Kan det tallet her være større enn en? Nei. Kan det være en akkurat? Ja. Hvis det er en, hva det betyr? 100% sannsynlig. At det ser helt sikkert. En sikker hendelse. Så det betyr begivenhet. Så det betyr at det tallet her må være mellom 0 og 1. Så det her kan dere skrive som litt på siden, for det er en litt generell kommentar. Så hvis dere har plass her, så kan dere skrive det inn her nå. P av en mengde eller delmengde, er lik et tall. Og det er der mange gjør feil. Hvis du skriver mengde og så er lik et tall, da får du tre streker ved margen, og det er feil. For vi må kanskje si at et objekt er lik et helt annet objekt, som er en helt annen rase, skal jeg til å si. Altså fem giraffer er ikke lik tre elefanter. Altså det er elefanter og giraffer er to forskjellige dyr, så kan du ikke sette likhetstegn mellom dem. Og derfor sier vi her at det her er en mengde. Men når vi tar sannsynligheten av en mengde, da får vi et tall. Neste spørsmål. Og her var kommentaren som du sier helt riktig da. Vi kunne ha gjort det på denne måten her og trukket fra, men der vil jeg at dere skal lese.
Det hoppar jag över nu. Så det får du läsa själv. Spørsmål 3. Hva er sannsynligheten for at summen av terningene lik 7, nå jeg altså på side 18 I kompendiet, alle slå på side 18 I kompendiet og følg med der, slik at du kan skrive den 18 I kompendiet. Så ser vi her 18 I kompendiet. Det viktig at dere gjør det, for at de kommer ikke til å gjøre noe annet enn å følge kompendiet. Hele tiden, altså. Så husk på det. Hva er sannsynligheten for at summen lik 7? Jo, 6 pluss 1 7. 5 pluss 2 7, 4 pluss 3 7, 3 pluss 4 7, 2 pluss 5 7, og 1 pluss 6 7, altså langs diagonal. Så svaret på det spørsmålet der, altså at S3 en delmengde av omega, det vet vi. Men vi vil finne P av den garen der. Ja, men hva P av den garen der? Jo, det et tall. Ja, men det sånn de kan faktisk skrive det da, som en liten kommentar her nå. I tilfellet her, P av mengde lik, kanskje vi skal skrive sånn det her, hashtag, det altså står også for antall, altså husk på det, antall mulige, antall, hva skal vi kalle det? Antall mulige, for antall mulige, kanskje skrive sånn, mulige, delt på antall totalt. Skal vi se. Og hvor mange utfall har vi totalt? Da ser vi på utfall. Utfall. Oi, sånn. Da stopper det. Hvor mange utfall har vi totalt I utfallsrommet omega? Og jeg har påhørt at det tall. 36, ja. Så det antall totalen, det 36 mulige utfall vi har totalt. Så den totalen der 36. Men I vårt tilfelle, når vi skal se på begivenheten S3, som der S3 spørsmålet, hva sannsynligheten for summen av terningene lik 7? Jo, men summen av de to terningene 7, det jo langs diagonalen har vi sett. Hvor mange sånne har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så antall mulige utfall, hvor summen lik 7, 6. Det antallet, det bare teller vi. Nå skal jeg drive med litt matematikk. Nå tar jeg bare 6 her, og så ganger det med 1, bare for å være kul. Og hva 36, hvis vi skal faktorisere det? 6 ganger 6. En det, at 36 6 ganger 6. Er det noen som har lyst til å fortelle meg noe? Ja, stryker 6 her, og vi står igjen med, ikke sikkert dere ser det, en sjettedel. Så det her kan dere gjerne skrive, hvis dere har plass her, så kan dere klodde litt her nå hvis dere vil. For det står jo ikke direkte. Så vi kan klodde litt her. Så ser vi at det her sannsynlighet for mengde, hvis dere gjør det, så skriv det inn her nå, antall mulige på antall totalt av utfallsrommet. Det utfallsrommet, omega, vi må se på. Og da det ikke så tallet her, så tallet det viktig for at vi skal summere ut til 7, da, men det bare antallet. Med andre ord. Det en tellesituasjon. Så det en sammenheng mellom telling og sannsynlighet. Og det en viktig konklusjon. Det lyst til at dere skal skrive her et sted, som en innledning til senere. Hvis, ja, du har plass nede her, ser jeg, på side 18. Så alle kan gjerne skrive her nå. Så skriver vi det her. Sammenheng mellom sannsynlighet og telling av utfallsrom. Kan jeg skrive det som en innledning, og det, så vi skal se på her nå, konklusjon, alle skriver det her nederst på side 18, sammenheng, mellom, sannsynlighet,
sannsynlighet, hva kaller jeg sannsynlighet P og telling. Det er P av, og så bruker vi som regel mengde da, P av begivenhet. Er lik hashtag, det lever andre plasser enn på Instagram, mulige, antall mulige, delt på antall totalt. Så ram inn det her, ram inn denne, og skriv den nederst på side 18, for der har vi plass. Og da ser du her. Jeg vil skrive det her. Antall muligheter snakker vi da av utfallsrommet. Omega, det er det vi teller. Det er utfallsrommet som vi teller her. Også, eller begivenheten. Så det er utfallsrommet, eller utfallsrommet. Av, ikke omega, av begivenheten, da, egentlig begivenheten. Begivenheten, for det er den begivenheten der refererer til. For vi teller da begivenheten. Og hva teller vi her da begivenheten? Dette er begivenheten S3. S3, det er en mengde. Og S3 er ikke lik 636 deler. Det er P av S3, som er 6 delt på 36. Man står helt ravruskende gale og skriver at S3 er lik 6 delt på 36. Det er feil. Det er P av en begivenhet, som er antall mulige i den aktuelle begivenheten, delt på antall totalt. Og hva snakker vi om da? Av omega. Så der er det totale verdensbildet, i dette tilfellet 36, det er vår hele verden. Og delverdensbildet er 6. Antall mulige. Greit. Hvis dere ser her, så ser dere nå at det vi har gjort nå er å gå gjennom, velkommen, har vi gått gjennom. Vi gikk gjennom mat 100, dette er jo fra i fjor da. Motivasjon. Det var syke søster, det hoppet jeg over, så dere kan se her. Så begynte vi på time nummer 2 i fjor, 2019. Mengdelære, Venn-diagram, delmengde, eksperiment og terning. Og så begynte vi på de 5 spørsmålene, vi ble ikke ferdig, og 3 aksiomer. Så vi ble ikke ferdig der. Så det kan hende at på torsdagen så begynner jeg bare rett dit nå. Så da må dere se dette selv. Snakkes torsdag.